Velkommen til Kompetansebiblioteket og opplæring i BRICSCAD. BRICSCAD er i utgangspunktet lik mange andre CAD-programmer. Det som gjør denne programpakken så interessant er applikasjonen VVS Lite. VVS Lite er designet for rørleggere. Senere i videorekken skal vi lære mer om dette. Mitt navn er Kjetil Aalstad Nilsen, og jeg har fagbakgrunn som rørlegger. I dag arbeider jeg som lærer. Jeg har med andre ord ingen formell kompetanse som dagtegner. Det jeg kan, har jeg lært meg ved å prøve å feile. Du kan ikke ødelegge noe ved å trykke på feil knapp. I verste fall må du starte programmet på nytt, og det kan jo selvfølgelig lengden være irriterende. BRICSCAD-programpakken du har fått tilgang til er en forenklet versjon. Vi kaller det en elevversjon. Målet med det er å forenkle og gjemme så mange kommandoknapper som mulig, og fortsatt ha muligheten til å kunne bruke programmet. Hele BRICSCAD-programmet ligger gjemt, og vil kunne hentes fram på et videregående nivå. Som du ser, starter denne videoen på skrivebordet ditt. Når tegneprogrammet ditt er lastet opp på din PC, vil du se denne kommandoknappen. Hvis vi dobbeltklikker på den, starter vi programmet. Den første jobben vi skal gjøre er å sette opp tegningen. Som du ser er det flere valg. I begynnelsen starter vi opp fra scratch. Og vi kan godt ta det som en regel hver gang. Vi går opp og kontrollerer at tegningen står i metrik, og vi er ferdige med oppsettet. Det vi nå ser er hovedmenyen for VVS Lite Academic. Kommandorekken på toppen her er alle kommandoknapper som tilhører programmet. Og etter hvert skal vi komme inn på hva de enkelte kommandogruppene brukes til. Men vi starter alltid med å sette opp format og skala på det tegnearket vi ønsker å lage. Format, da snakker vi om arkets størrelse, og det ser du kan hente fram varierer fra A0 til A4 liggende. Vi bruker A4 liggende. Skala, eller den målestokken vi ønsker å tegne i, varierer også. Vi velger nå en målestokk 1-10. Når vi nå trykker OK, åpner vi tegnearket, og vi går rett inn i titelfeltet. Ved å markere linjene kan jeg skrive og endre innholdet i hvert enkelt område. Tegningsnummer, vi kaller det nummer 1. Jeg kan gå rett over i en ny tekstlinje, og vi kan sette klasserommet ditt. Her kan vi fylle inn navn på skole. Skala, det var jo målestokken. Vi valgte målestokk 1-10, og det vil vi gjerne ha inn i titelfeltet. Vi ønsker også å ha med datoen når vi tegner det på, når vi tegner. Og hvem som har tegnet tegningen. Informasjonen om traced av, erstatning for og av, henvisning og beregning er alle ting som forteller mer om tegningen. Det behøver vi ikke ta høyde for nå. De kan vi la stå tomme, men vi må ned på format. Formatet, det var A4 liggende. Hvem er det som gjennomfører den første kontrollen? Det er kanskje deg. Om det gjennomføres noe standardkontroll, og kanskje om læreren din skal godkjenne det. Når du nå trykker OK, så fyller vi inn titelfeltet.
Du har muligheten til å redigere titelfeltet, for hvis du holder musa over det området du ønsker å endre og dobbeltklikker, så kommer du rett tilbake i dialogboksen for titelfeltet. Og jeg kan trykke apply for å fylle det inn, og jeg kan ta OK for å lagre det. Siste punkt på dagens økt å lagre tegningen. Vi kan bruke det som en mal for flere tegninger, men vi ønsker å lagre det. Jeg har fortalt mine elever og bedt de opprette en Dropbox-konto. Dropbox-kontoen er fin fordi at elevene får tilgang til tegningene sine hjemmefra og på skolen. Når vi lagrer det, går vi på File, og vi tar Lagre som. Da kan vi gå inn og vi kan finne ut hvor vi skal lagre det. Hvis du ønsker å lagre det på Dropbox, og vi lagrer det som maler. Nå kan det hende jeg har en allerede liggende med samme navn. Nei, det hadde jeg ikke. Da fikk jeg lagret tegningen. Neste video tar for seg de ulike kommandogruppene.